Ta-service på bilen din hos Bosch Car Service. Da inngår vår veihjelp, som gjør at du kan kjøre tryggere på veien. Det forresten vi som har utviklet mer enn halvparten av teknikken I din bil. Så hvem tror du gir bilen din den beste servicen? Bosch Car Service. For everything your car needs.